Dette Nydalen, og nå skal jeg ta deg med på en liten rundtur for å gjøre deg bedre kjent med Nydalen. Med sin sentrale plassering i Oslo Nydalen et attraktivt sted å jobbe, bo og studere. Det bor i overkant av 4000 mennesker her, og rundt 18000 jobber eller studerer i Nydalen. Avantor har siden 1992 utviklet 550 000 kvadratmeter næringseiendom i Nydalen. Utviklingen fra tungindustri til det moderne Nydalen startet etter at Stortinget midt på 80-tallet besluttet å legge ned spikerverkets stålproduksjon. Avantor overtok området og planla en næringspark. Men Nydalen skulle bli mye mer enn det. I dag Nydalen det naturlige sentrum i bydelen Nordre Aker. Bygninger og infrastruktur har gjennomgått store forandringer de siste 30 årene. Her finner du boliger og kontorer i landlige omgivelser innenfor et lite geografisk område. Den blandingen av bolig, ungdom, kunnskap, entreprenørskap, der ligger kvaliteten i Nydalen. Her historiske industribygninger bevart og tatt i bruk til nye formål. Dette mye takket være Avantors visjon om å være en ledende bydelsutvikler. Sjelen i de gamle bygningene tatt vare på. De restaurert og modernisert, og danner i dag sammen med de nye boligkompleksene og næringsbyggene en spennende helhet. Med en stor portefølje av tidsmessige bygninger som tilfredsstiller dagens krav, dekker Avantor behovet til både store og små leietakere. Avantor tilpasser hvert enkelt bygg til de som skal jobbe der. Kundenes ønsker blir tatt hensyn til, og sammen med Avantor skapes ideelle lokaler for hver enkelt bruker. Her ved Handelshøyskolen BI det 7000 studenter. De utgjør også en viktig kilde til rekruttering for bedriftene i området her. De mange studentene i Nydalen tilfører området vitalitet og optimisme, noe som bidrar til et stadig voksende servicetilbud. I Nydalen finner vi restauranter, frisører, hyggelige kaféer, matbutikker, apotek, medisinsk senter, treningssentre, innendørs fotball, hotell og konferansefasiliteter. Vi trengte et sted med masse næringsliv. Vi trengte et sted som var 24-7, altså at det var folk hele døgnet. Og vi trengte et sted med et ungdommelig preg, med gode kommunikasjoner. Og vi har fått det akkurat som vi vil. Avantor spiller en viktig rolle med sin drift og forvaltning av Nydalen. Kundens ønsker og behov i fokus, og Avantor legger på denne måten grunnlaget for trygghet og trivsel. Nydalen idyllisk plassert langs den rene og klare Akerselva. Mange av Oslos beboere har stor glede av park- og turveiene som går langs elva fra Bjørvika og helt opp til Maridalsvannet. Jeg tror jeg har fått noe. Du kan til og med bade her på sommerstid. Det å se vann renne igjennom landskapet her, det veldig, veldig stimulerende rett og slett. En rekke spennende bedrifter holder til i Nydalen, og alle disse med på å sette sitt preg på området. Nydalen ligger bare 10 minutter fra Oslo sentrum. Samtidig så Nydalen et naturlig knutepunkt mellom øst og vest i Oslo. Det enkelt å komme seg til og fra Nydalen. Med bil har du 3 avkjøringer fra Ring 3. T-banen tar deg til sentrum på 10 minutter, og der avgang hvert 5. minutt. Flybussen til Gardermoen tar 45 minutter, og hvert 5. minutt går busser herfra til ulike deler av Oslo. Og så det jo for oss som liker å bevege oss, så sykler vi jo veldig ofte til og fra Nydalen. Det tok litt tid å få folk til å skjønne hvor Nydalen var. Og hver gang det kom noen nye hit, wow, så utrolig deilig det her.